Jeg er også en del på internett. Jeg driver og søker litt grann. Var på YouTube, og da fant jeg et klipp fra en Norges blondeste 16-årige jente. Hun snakker om mote og sånn. Hun skulle endelig begynne å lese en bok. Første boken hennes liv. Og det var da Jan Thomas sin styling-bibel. Bra bok å begynne med. Og så snakker hun om at på samme måten som folk har Gud og sånn som hobby, så har jo hun styling og sånn som hobby. Det vet jo hun selvfølgelig at da bør styling og make-up bli en religion. Vi kan jo ta hårevangeliet for eksempel, og sminkens tidbud. Og det er jo en glimrende, og da vil jeg faktisk stemme for at Jan Thomas blir pave. For tenk dere, Jan Thomas er pave. Pave Jan Thomas den første. Han omtaler seg selv kun med fornavn. Han har sin egen bibel. Ikke sant? Han tror jo at make-up kan utføre mirakler. Og så driver han og har seg med smågutter allerede. Så der er han helt på linje med Kristus kirke.